Hei sammen sammen, og hjertelig velkommen til en ny reaksjonsvideo her på min kanal. Endelig kommer Stashbacka. Vi som fans har fått lov til å være med og lage. Vi har fått lov til å være med på skapelsen av Stash til klesvaskdag, den offisielle navnet. Og den offisielle traileren har kommet, fordi pakka kommer ut allerede 16. januar. Det er 5 dager til det. Det er ingenting. Så det som nå er at jeg har ikke sett den offisielle traileren enda. Jeg har lært av mine tidligere feil, så jeg har da fiklet litt med innstillinger, sånn at jeg hører lyden, men dere gjør ikke det. Forrige gang, så, nei ikke forrige gang, men gangen før der, så det var når jeg hadde reaksjon på katter og hunder, så ble det litt tull på grunn av copyright, og jeg måtte da fjerne lyden og legge på tekst, og åh, bare helt buff. Det var helt, nei, jeg anbefaler det ikke, så derfor så gjør jeg det da sånn. Og jeg vil veldig gjerne høre musikken, fordi jeg har fått høre at det er en veldig dramatisk trailer. Så jeg veldig spent. Jeg har sett litt reaksjoner på Twitter, men jeg har prøvd å ikke se så alt for mye, sånn at jeg ikke ødelegger opplevelsen av å se traileren selv. Så jeg kjempespent. Dette traileren som er lagt ut på The Sims Norge sin YouTube-kanal, og jeg legger en link til den under den videoen her. Så da det egentlig bare å snurre film, og så åh, jeg gleder meg skikkelig. Jeg gleder meg kjempemasse vaske. Altså, jeg trodde ikke at jeg skulle flike så mye av vaskeartikler. Men åh, jeg gleder meg. Det noe jeg savner faktisk skikkelig i spillet her. Mm. Åh, jeg sitter med shivers. Kult! Ting med vaskemaskina. Åh, herregud. Det jeg elsket aller mest er hvor realistisk jeg har gjort det, sånn når de drev å vridde på vaskemaskina, og la dere merke til detaljer med når det var rene klær, så blinket de på en måte. Jeg har sett veldig mye på RuPaul's, så beklager for alle forslagene i bakgrunnen her. Det er veldig kul serie, men absolutt anbefaler. Men herregud! I love it. Vet du hva, jeg må se den en gang til, og jeg vil se den i litt, for det er så mye som skjer. Så jeg tror vi setter den på halvparten av speeden. Det der kjempekult! Altså, se på de fine detaljene i bakgrunnen her. Bordet her, I love it! Og den her, det vinduet. Det kommer jeg til å bruke så sjukt mye i kommende spill. Jeg litt usikker på den veggen her, om den ny. Jeg vet at den fargen her i alle fall ikke ny. Og jeg tror den her i base game. Litt usikker, det kan være at det kanskje en ny igjen, men du ser det noe sånn urter av, urter det ikke, men i hvert fall noe sånn pyntegreier bak der, det i hvert fall nytt. Og de blomstene bak her nye, og det på veggen her nytt, og den kommoden her, som forresten bare, love it! Og det oppå her, det sikkert noe sånn der telys-anslag, sånn pyntelys.
Og så digger jeg de kurvene her. Love it, love it, love it, love it. Ja, det helt grusom lyd nå. Her ser vi jo litt mer av det som kommer. Da ser vi jo litt nærmere den som var i forrige screen. Og den veggen her må være ny. Den har jeg aldri sett før. Jeg er litt usikker på den. Jeg er veldig usikker, altså. Men jeg bruker ikke så veldig mye rosa i mine bygg. Rosa ain't my color. Og den vasken her, den var skikkelig sånn shabby og kul. Jeg synes det var litt kult det her, denne kurven med kongler i, faktisk. Og jeg vet ikke om det her en sånn trio-greie. Jeg regner med at det det, men det kan jeg se på meg at ganske kult da på for eksempel i inngangspartier. For der bruker jeg veldig ofte sånne ting. Og den her, Jesus Christ, og så dere, se oppe i hjørnet her. Det en bjørn! Det kult! Altså, det en sånn bare sånn vaskemiddelting med en bjørn på. Herregud, så kult! Og så likte jeg alle fargene som kommer med... Oi, Gud, der snakket jeg litt for lenge. Men jeg likte de forskjellige fargene som kom, fordi jeg husker på The Sims 3 så var det liksom... Du hadde en vaskemaskin, det tror jeg vi bare får her også, men det var så plaine farger. Det var ikke noe, og så liksom sånn, nye. Ok, greit, da får vi bare ha den her rød, for det den som kulest, liksom. Men jeg liker de forskjellige fargene som har kommet i det her, og som jeg har sett bilder av som kommer i den pakka her. Og så, jeg liker alt på det bildet her, teppet, love it, døra, I missed it. Det her, amazeballs, det så fantastisk at jeg tenkte på det. Her ser du også bare vaskemiddeltinget litt nærmere. Jeg synes det faktisk var veldig kult det man har bjørn på. Og så, det så kult med sånne detaljer, sånn som det her, sånn saks og litt sånn ting du trenger til, hvis du for eksempel skal sy. Og så at du kan plassere dem opp over hverandre, hvor kult og realistisk ikke det? Love it, I'm a sold! Og så synes jeg det var skikkelig kult med den der vaskebrett-tingen. Det synes jeg var ordentlig kult. Det hadde jeg ikke regnet med at det var en interaksjon de kan ha. Og så den her tingen der de har klær i. Jesus! Det så mye her jeg ikke visste at jeg savnet. Og det et teppe bak her. Fun fact. Jeg holdt faktisk på å kjøpe meg en sånn fra H&M Home, jeg tror det var januarsalget i fjor. Så det var egentlig litt morsomt at de har tatt med den. Det endte med at jeg ikke kjøpte den, men det hadde vært litt kult hvis jeg hadde gjort det. Jeg skulle vært litt smartere altså. Og så likte jeg den nye kurven her, den var veldig realistisk i forhold til sånne kurver du har hjemme. Og så det bare en sånn kommode med håndkler og litt noen kurver i. Det så... Åh, jeg elsker det. Og så ser det ut som at det en ny sånn der håndkleholder, og det har jeg skikkelig savnet, fordi... Skal jeg være ærlig, jeg liker egentlig ingen av de håndkleholderne som i spillet nå. Men derfor så bruker jeg da den samme omvendommen, for det den jeg synes finest av det jeg har. Og det her også synes jeg skikkelig kult, at det liksom en sånn interaksjon med vaskemaskinen. Og at den lager lyd. Også at barn kan bruke vaskemaskiner. Ja! For det ikke sånn at det bare voksne som gjør det. Altså, når jeg var barn, så måtte jeg sette på vaskemaskiner. Fun fact, jeg har faktisk ødelagt to vaskemaskiner. Hvordan vet jeg ikke om det var tilfeldig? Det kan faktisk være. Men det ble i hvert fall ødelagt etter at jeg brukte dem. Så jeg gikk da en periode og trodde at, vet du hva, jeg kan ikke vaske klær. Det går ikke. Jeg må jo vaske klær nå i ettertid, så jeg har jo lært meg det. Og så synes jeg det kult den detaljen der, som har tenåringen ved siden av her gjør. Og skjorta! Det kommer til å bruke den så mye! Herregud! Oh my god, jeg så ikke det her før nå. Toddleren som driver med balja! Ahaha! This is cute.
cutest ting. Åh, jeg har så gåsehud. Jeg så spent på den pakka her, og det beste av alt en stashpakke som koster bare 89 kroner. Jeg regner med at de ikke kommer til å gjøre sånn som vi gjorde med katter under, sånn at det koster mer enn de andre. Men stashpakke pleier i hvert fall å koste 89 kroner, og jeg kommer til å sitte og trykke F5 på Origin. Jeg må faktisk sjekke 16. januar. Hvilken dag det? Jeg må sjekke kalenderen her nå. Det en tirsdag, og da jeg fri! Holy shit! Jeg sa ikke ordet, for jeg kutta den midt i. Men ser jeg også den hylla bak her med hengere. Det så kul! Og de klærne her, de så søte. Og herregud, jeg klarer nesten ikke å vente. Kan dere være så snill bare slippe pakka i dag? Vær så snill! Jeg har langhelg! Vær så snill, gi meg den pakka her nå! Hvorfor må jeg vente til tirsdag? Og det der var egentlig litt kult, og de her... De ser sånn sommerfulle, jeg trodde det var sånn blinkende greier i sted når jeg så gjennom det. Kult! Og så at de kan bli ødelagte ved at det da svømmer, altså kommer ut såpevann. Herregud, så kult! Og den scenen her må jeg nesten se flere ganger, for det så mange forskjellige vinduer. Jeg må se den som sagt flere ganger. Å gud, ikke gå så fort. Det så innmari stilig, altså. Kan vi gå litt grann tilbake her, vær så snill. Se så mye detaljer! Det virker som at det så innmari mye som med. Så igjen, det jo en stashpakke, så det nok, det er sikkert små rom, så det ser ut som det mye mer enn det her. Men, herregud, jeg elsker det. Jeg elsker det så innmari. Jeg ser jo nå at den håndklåholderen her, det ser dessverre ut som at det med den hylla over, men jeg kan bruke den med hylla over, altså det ikke noe problem i det hele tatt. Nei, den her vel ikke ny. Men det egentlig litt kult at du har da sånne tomme hyller der hvor du kan plassere ting som du selv vil. Jeg tror kanskje det her en såpepumpa fra Base Game. Jeg litt usikker altså. Åh, de teppene her, jeg elsker dem. Stole vet jeg ikke helt hva jeg synes om. De kan kanskje, jeg kommer kanskje til å bruke dem på verandaen. Og her ser jeg igjen de her plantene, så det nok en trio. Her ser vi også bitte litt nederst, så ser vi jo de der de lysene som jeg snakket om i sted. Det det sånn flytelys, og det jo egentlig ganske kul. That's kind of cool! Det jo de samme tingene de bruker om i nomen. That lamp! Jeg kommer til å bruke den hele tiden, for nå har jeg den ikke oppe nå, men vi har en sånn lampe til vanlig i det vinduet der. Love it! Jeg så redd når jeg skal legge ned den, for den bare sånn glass. Det ikke noe beskyttelse rundt den, så det så enkelt at den kan knuse. Den her var kul! Gud, jeg elsker den der. Og den her også likte jeg. Jeg vet ikke om det med i spillet allerede. Og den her, den tørkesnortingen, den var skikkelig kul altså. Og den stolen her med den jeg fokket opp av. Yay, vær så snill, slipp til litt før, vær litt kule. Det ser ut som det nye stoler også, de likte jeg. Det har lignende ute faktisk, bare svart da. Og så det bordet der, det litt sånn stort, for det som problemet at i det vi har fått til nå, så har du de svære bordene, eller så det sånn knytt små, det ikke noe midt imellom. Og det virker som at du har litt størrelse på bordet. Det noe jeg har ønsket veldig lenge. Jeg synes det ser som om han driver og vasker en forstørret agurk. Det sikkert noen klær. Det må jo være det, herregud da. Men det ser sånn seriøst ut som en agurk også. Men en ting jeg la merke til i sted, jeg ville bare se det litt nærmere før jeg kommenterte det. Det ser som om han gjør sånn. Jeg håper ikke at han gjør det.
Ha det. This. Åh, går det an å få det her bedre kvalitet? Her på auto nå. Hva slags kvalitet har jeg? Jeg på 1080 nå. Skal det være det? Altså, du har buksa her, og så har du fingre her. Det er liksom, det er ganske stort gap det her også. Og så morsomt at det er. Åh, nei. Hva kan jeg si? Hva kan jeg si? Jeg vet ikke hvorfor jeg synes det her var så hysterisk morsomt. Men det er så kult at du ser at du drypper vann av klærne. Det synes jeg egentlig var litt stilig effekt. Det er sånne ting du tenker over. Her ser vi jo litt av det nye som kommer. Det er jo det vi har sett hovedsakelig gjennom hele. Men dessverre så ser jeg her at det her er nok en hel del. Det var litt synd, men ja, ja, sånn er det. Jeg skulle gjerne ønske at den kommer litt mer sånne småting som vi ikke har så veldig mye av, som da for eksempel da sånne håndklærholdere. Men vi fikk jo også en håndklærholder her, som var veldig sånn plain, men det ser dessverre ut som at de to her følger med. Så jeg ønsker meg virkelig noe som du da bare er den håndklærholderen. Og jeg digger virkelig de teppene her. Jeg skulle bare ønske at du kunne velge dem separat og ikke sammen. Her er da den vasken, og da ser vi også de flytlysene på litt nærmere hold. Jeg synes det faktisk var litt kult da. Vasken ser altså veldig hjemmemekka ut, og det likte jeg faktisk veldig godt. Her er jo litt av de nye klærne. De gutteklærne her. Amazeballs, elsker dem. Og det er så utrolig mye fint, og jeg gleder meg skikkelig til å se nærmere på den pakka her. Fordi jeg tror det skulle komme noe klær til jente også. Og jeg tror også noe til småbarn, men ikke ta meg på ordet på akkurat det. Jeg er litt usikker på akkurat det. Så det er nok mye mer enn det vi ser i traileren her. Lansens klær, så det er litt sånn landlig preg. Litt sånn hippie, chic, sånn stil. Håret, jeg synes det var skikkelig kult. Men jeg gleder meg å få skikkelig mye. 5 dager kan ikke komme fort nok. Takk og lov så har jeg da fri den dagen, så jeg vil da sitte og trykke F5 på Origin til den kommer. Og da vil jeg da anbefale deg å gå inn på origin.com, ikke i programvaren, fordi der tar det litt lengre tid før det blir oppdatert. Og som de andre pakkene så regner jeg med at den kommer i sånn 6:30-tida, for det er da de andre pleier å komme. Men da vil jeg uansett få takke for at du så på den reaksjonsvideoen her med meg. Og så gleder jeg meg til neste video, og håper at dere følger med videre. Ikke glem å like den videoen her, hvis du setter pris på å få reaksjonsvideoer. Og ikke glem å subscribe meg, hvis du vil se mer av det jeg legger ut. Men uansett, da vil jeg få takke meg, og så ses vi igjen senere. Ha det bra!